Programmet presenteres av underholdningsportalen Maxdom.no og spillportalen 7games.no. I denne runden skal spillerne bruke hodet i tillegg til kroppen, for på veggen vil det stå et spørsmål, og under vil det stå svaralternativer. Og stiller spillerne seg ved det riktige, kommer de tørrskodd gjennom veggen. Hvis de velger feil, oppdager de at det slett ikke var noe hull i veggen, og ender i bassenget. Så jeg sier, ok? Ja, den er greit. 3, 2, 1! 2! Hvor mange seksualer?